Bra. Velkommen til fluorfritt smørekurs. Dere kjenner jo sikkert til forbudet. Litt om bakgrunnen for det er at disse fluorstoffene vi bruker, har brukt over lang tid på ski, er veldig lite nedbrytbare. De har helse- og miljøeffekter som begynner å bli ganske dokumentert. Og i EU nå så er det bare strengere og strengere regelverk mot dem. Og fra 2020 så er det den C8-teknologien som skismørningen har basert seg på, forbudt. Så da går man mot, som gode kjemikere, så går man da mot nærmeste CAS-nummer, og det er disse stoffene som ligger på C6, så man kommer ikke så veldig mye lenger. Så et totalt fluorforbud er veldig bra. For noen uker siden, før jul, så kom klubbene i Asker og Bærum sammen på initiativ fra Fossum og hadde en liten gjennomgang av hva er det dette betyr for klubbene i Asker og Bærum. Så ble man enige om, og man satte opp et lite skriv med en innledning og noen hovedpunkter. Og det er gå på sånne ting som vi smører med rimelige og fluorfrie glidevokser. Vi deler informasjon om smøring og prepping av ski, både på og utenfor skirente alle. Vi er fornøyd når vår utøver har like gode ski som en annen utøver. Vi stoler på hverandre og unner andre løpere gode resultater, uavhengig av klubbtilhørighet. Vi er opptatt av at det er løperen og ikke skiparken som er avgjørende for prestasjoner. Så i det kurset her skal jeg vise dere noen sånn enkle prinsipper som gjelder uansett. Først av alt, selv om dere ikke smører med fluor, så kjøp dere en sånn maske. Den koster en 300-400 kroner. Den beskytter dere også mot løsemidler. Og også støv når du børster en voks. Og så ta deg råd til å bytte den hvert år. Jeg kommer ikke til å bruke den nå, for da hører dere ingenting. Men jeg er veldig nøye på å bruke masker. Og, altså, det ble gjort en undersøkelse på landslagssmørerne i 2009. Og da fant de faktisk ingen korrelasjon mellom fluorverdier i blod og hos smørere som sa de brukte maske, og de som ikke brukte maske. I korthet betyr det at folk sier at de bruker maske, men bruker den ikke. Nok. Så bruk den. Vær grei mot dere selv. Invester i en skikkelig fin førstebørste. Den sparer dere for masse tid, og dere får mye bedre glid. Og så trenger dere en fin stålbørste. Disse børstene her holder en livstid, så hvis du liksom kjøper stål, så er det en litt investering. Det er litt dyrere børster, men de holder veldig lenge. Og så trenger du én poleringsbørste. Det og smørejern. Dette er mitt første smørejern. Det holder ennå. Det har gått i bakken noen ganger og sånt, men det trenger ikke være en veldig tjukk plata. De er veldig dyre, og du får lite igjen for de pengene, egentlig. Disse som har en termostat som er elektronisk, de er mer enn gode nok. Til feste så kan det brukes som meg. Altså jeg har et gammelt reisestrykejern som har vært med meg i 15 år, og det holder fortsatt. Der kan du kjøpe det billigste. Jeg tror de har noe jern til 99 kroner. Altså, typ. Eller ta et gammelt reisestrykejern. Tynn plate er veldig fordel, for de blir veldig fort varme og veldig fort kald igjen. Og så er skia ny, da. Og da er jo denne bransjen, skismørbransjen, er jo full av voodoo om hva man må gjøre og ikke gjøre og passe på og alt mulig rart. Vi må huske på at dette materialet som vi har i skisåren her, er samme materiale man bruker i kunstige hofter og knær. Det er et skikkelig solid materiale. De to store fiendene til det materialet her, det er sol
Plast liker ikke sol, liker ikke varme, det smelter på 130 grader. Legger du smørjernet ned på 130, bare lar det ligge der, så smelter den plasten. Men stort sett det som ødelegger ski, det er varme. Det må dere ha med dere. Og de tåler veldig godt litt forskjellige sånne rensemidler. Og det finnes en annen rensemiddel enn den der, som er omtrent dobbelt så dyr. Den her, som de gjerne vil at dere skal bruke på glissoner. Det er bare tull. Den der koster like mye som konjakk. Det eneste fordelen med den, er at når jeg og andre som er ute på renn hvor vi skal teste masse ski, og vi bruker den, så får vi vekk all fluor som har vært i de skiene. Og vi får nullstilt de, sånn at vi kan være sikre på at når vi legger noe, så går de, så er det det produktet vi har på toppen. Den der er litt snillere, motsatt til hva produsenten hevder. Den er litt snillere og holder i massevis. Og hvis du gjør sånn som meg, da, at du tar... Når ski er ny, så kommer den med en slip fra fabrikken. Den har vært handla ganske mye. Nå bruker jeg ikke maske. Så tar du hele skien. Her ligger en voks. Og så har du da kjøpt én type stålbørste. Det er den du bruker nå. Og så... Dette er en klassisk ski, så... Du vasker den på den måten der. Den har vel kanskje vært gått en gang. Dere må ikke være redde for å vaske skia. Varmrensing med voks virker ikke. Du får av noe, du ser at voksen blir svart når du drar den av. Det ligger en masse møkk i skia di. Men steinslip gjør at du må ha voks. Du kan jobbe litt med en hvit Fibertex, og det er ikke så dumt. På første gang du ser at når den tørker opp, så blir skia litt grå. Hvis du sliper mye med Fibertex eller annen, du kan jo bruke, noen vil jo bruke 1200 papir eller Nortugs eller Ski Materias poleringspapir eller noe i den dur. Da tar du på en måte toppene. Strukturen blir mer avrundet. Du får en ski som ikke går nødvendigvis veldig godt på nysnø, men du får en ski som kan gå veldig godt på omdannet snø. Når du har noe nyslipt, fersk slip, så vil du at den skal være skarp og fin og skal gå på nysnø. Men likevel, en omgang med Fibertex kan jo være greit. Og da starter jeg liksom bakfra og legger på trykk bakover igjen. Kanskje bare sånn. Typ, så er du fornøyd. Ja, så var vi det med grunnprepp da. Altså her vil de jo at du skal bruke både blå, gul og i min verden da, legge pulver før du helt tatt tester skinn. Som sagt, det er egentlig det du trenger glideren til, det er å få limt ned disse hårene. Så grunnpreppen består i å vaske skinn, så legge dagens glider. Det er ikke noe, altså dette sålematerialet er ikke taktes av vann, det taktes av voks. Du trenger voksen for å komme ned, lime ned de små hårene som ligger nede i strukturen din. Og det er først og fremst viktig på nysnø. Kommer vi over på kunstsnø, omdannet snø, så kan du blåse hele glideren. Og så skal jeg vise dere et knep som gjør at dere kan holde disse skiene veldig ferske lenge, at det ikke trengs å slipes hvert år. Og det er å varme inn glideren på en veldig skånsom måte.
Da tar du et jern, stiller inn på 125 grader. Da ryker det ikke av glideren din. Dette er en CO6. Det bruker vi i alltid omtrent til en sånn testglider. Hvis dere er vant til å bruke LF, så har det vært lurt en årevis. Det finnes omtrent ikke fluor i den LF-en. Har omtrent ingen... Jeg tror ikke du klarer å måle gliforskjell mellom en LF-glider og en CO-glider. Det er bare å kaste bort pengene deres. Men, men. CO6, eller CO5. Altså CO6, det som er fint med den, er at den skal ikke inn så varmt. Men jeg begynner med 125 grader, så jeg viser deg hva dere gjør. Dere drypper den ikke på. Dere gjør sånn. Typ. Nå kan dere reise dere og se på tykkelsen på dette før jeg smelter, for de som er interesserte. Dere skal legge den på 125, og så skal dere legge på litt kraft og varmen inn på den måten der. Og så skal dere motstå fristelsen av dere å gnukke frem og tilbake med jernet. Hvor mange har gjort det? Stekeski kalles det. Ok, så dere legger glideren sånn. Altså, dette liker jo ikke G-Sport, for nå blir det jo ikke noe... Det blir veldig lite glider som kommer i omløp, da. Ja, samme måte legger den på. Ja, jeg gjør det. Presser på litt. Jeg er ikke redd for at den kommer for langt ned. Jeg er 125 grader og omtrent den hastigheten. Og så skrur du opp hjernen ditt. Altså, da legger du de skia du skal ha gjort dette på, 125. Skru den opp til den temperaturen som glideren skal inn på. Og det har med at du vil ha den ned. Du vil ha den ned i, vær sikker på at den kommer godt ned i den zonen og limer ned disse hårene. Det kan hende at det holder på 125, men jeg synes at slitestyrken har vært ganske svak da. Jeg er ikke sikker at det har så mye å si når jentungen eller guttungen skal ut på en 2, 3, 4, 5 kilometer. Men dere skal jo av og til gå på ski, og kanskje skal det gå et Birkenrenn og litt sånt. Så nå lærer jeg dere de teknikkene som skal til da. Og når du har et sånt litt tynt flate jern, så er den 145 grader om bare noen få sekunder. Så det... Det holder. Da legger jeg litt mer, for jeg vikker ned på plasten. Der lyser den grønt. Sånn. Perfekt. Ja. Motstå fristelsen, altså. Det er veldig lett, da. Man ser at der ble det litt gang. Ikke sant? Ikke driv med det. Dere trenger en sånn, midtransikle. Den må dere bruke først. Det er veldig lett å skjære litt ut med den. Lage merker i såla, sånn. Så bruk den før du bruker den andre sikla. Den har to sider, en litt tjukk og en litt smalere. Bruk begge to. Og så tar du en sikle. Ta kantene. Den måten der. Og så skal du ta ned sånn at du ikke har noe særlig mer. Og når du går over på harde glidere, så... Bruk en god førstebørste, og den er retningsbestemt. Den er grov stål. Du sliter den ikke ut. Bruker du den andre veien, så ødelegger du skia di, så ikke gjør det. Det er derfor jeg alltid beholdt den der, for den er veldig tydelig. Ja. Og det skal ikke så mange drag til, da. Du kan... Og hvis du spør hvor mange drag, så du må ikke spørre om det. Det er et håndverk. Du må liksom ha litt sånn følelse med å se litt i skia, se at det ikke ligger ennå, at det ser liksom jevnt ut.
Men det er noe sånt. Og da er du 90% ferdig. Skal du gå på litt bløtere føre enn det den voksen der er beregnet for, så må du ta den der fine stålbørsten din. Og så dra noen drag med den. For da kommer du litt, litt mer ned i strukturen. Den rir litt mer oppå. Og så til slutt så må du polere med en nylon. Det som er herlig med sånne harde glidere da, det er at skia blir så glatte. Det er ikke nærheten, ikke sant? Du kan jo bare seile børsten av gårde. Det er liksom... Og nå er den ferdig, børsta. Og nå er den børsta bra. Når du skal legge feste, så er det noen ting som er viktig, og det er at de første stegene skal du hoppe over. Hvis du hopper over de, så får du ikke feste mer enn en halvtime, nesten uansett før. Så første steget, det er ja, du rengjør med en baserens. Det er den samme som du brukte på glisonen. Klisterfjerner. Det har jeg ikke tenkt å gjøre. For da må jeg stå og tørke litt. Dere vet hvordan jeg gjør det. Og så smører dere aldri bak hæren. På konkurranseski til mine gutter da, så smører jeg til dette punktet som jeg snakket om i stad, som var dette nullpunktet. Og det er her, der. Tuppen av bindingen er under her en plass. Så det er liksom, der er hælkappa. Så vi er et godt stykke foran her, altså. Det er klart at det er feste å hente bakover her, men også sjansen for at de blir treige i framføringen. Da. Det er mye trykk her, men det er ikke det feste du har senest i frasparket. Det er det som, ja, for det, er det de ligger fremme her, hvis, ja, hvis det gir noe mening. Og så drar du over da med en, så kan man godt bruke et sted mellom 80 og 120. Noe sånt. Og så må du få av de her hårene. Jeg har kommet til at jeg bruker fingeren. Hvis du bruker papir, så blir det liggende liksom papirrester oppi her. Og når du da begynner med grunnvoksen din, så ser du at dette blir ikke så bra. Ja, jeg tenkte jeg skulle vise klister da. Og da bør jeg helst ta litt varme. Og når jeg ikke bruker fluor, så er det ikke farlig å bruke en sånn varmepistol heller. Men fluorstøv i lufta, det blir jo til fluorgass i åpen varme, og det er en fryktelig giftig gass. Så derfor er det ikke lov å bruke varmluftpistol på de her Norgescupen og sånn. Og så er det mange måter å legge klister på. Jeg liker jo å legge det ganske så rett. Hvis vi sier at dette er klister, så begynner vi kanskje på 0,3. Det er omtrent det punktet her. Og så bare... Så... Ja, nå bommet jeg litt. Her. Og så bygger vi kanskje litt ekstra i tråkket da. Da kanskje gjør vi litt sånn. Sånn. Da har vi lagt klister, men første laget varmer dere inn. Sånn at dere får en... Det viktige er at den dekker røbben. Særlig mer skal ikke det første klister gjøre. Og så gjør en liten sånn her sirkelbevegelse på dette her. Og så drar du ut klisteret på den måten der. Og da er klisteret ferdiglagt. Det klisteret bør du kanskje helst da sette ut i noen minutter, sånn at den får kjølt seg. Og så låner jeg litt grønt OK av deg. Ja, den er sånn passe da. Den er ikke helt kald nok. Men da gjør jeg det sånn. Første laget opp på klisteret legger du grunnvoks. Og så tar du fram det fantastiske hjernen litt igjen.
Og så smelter du det raskt ned. Sånn. Da har du fått en veldig slittsterk runding. Og poenget med å legge den, som sagt, er at en vanlig voks vil slite seg fra klisteret, og du vil begynne å ise. Mens den der, når den får kjølt seg, så har den en helt annen overflate å legge en vanlig voks på. Så det er et lite triks.